Jo, takk for det. Mikrofonen er på, alle hører meg? Ja. Jeg har hatt litt moro over å høre på de tidligere innlederne, særlig NHO. Når NHO sier at NHO og LO er helt enige om hvordan situasjonen er, så måtte jeg tenke på tariffoppgjøret, fordi at de var helt enige om hvordan situasjonen i Norge var. Ja, Norge er i en særstilling. Men når NHO vurderte særstillingen, så var det fryktelig negativt. Når LO vurderte særstillingen, så var det fryktelig positivt. Er det noen som kjenner igjen sånne diskusjoner som det der? Sånn er det faktisk. Jeg ble veldig glad når Liv Sandnes fra LO sa at FLT i forkant når det gjelder denne diskusjonen om livsfase og i forhold til IA-avtalen og den diskusjonen. Så det setter jeg pris på å høre fra LO. For de av dere som var, kanskje det er flere av dere som var til stede på FLT sitt landsmøte i 2009, så husker dere at den gangen så var motto: vi tar vare på hele mennesket. Husker dere det? Vi tar vare på hele mennesket. Det er nettopp det livsfasepolitikk handler om, mener vi. Vi tar vare på hele mennesket. Arbeidsgivers evne og ikke minst vilje, og det er nok kanskje det siste det står mest på, vilje til å ta vare på hele mennesket og inkludere dette i sin personalpolitikk. For det er jo slik, i arbeidslivet så beveger vi oss igjennom en rekke livsfaser. Jeg er blitt såpass gammel at jeg har vært igjennom noen av de. Småbarnsfasen, krevende fase for de fleste. Seniorfasen, det vet jeg ikke så mye om enda, men jeg er på vei dit. Samlivsbrudd, ja, erfart det også. Sykdom, der har jeg vært heldig altså. Men det er mange flere faser i dette. Og livsfasepolitikk handler, og det har dere hørt fra tidligere innledere, handler jo om en tilpasset løsning, kanskje en individuell løsning til de ansatte i den livsfasen eller situasjonen som de er. Det handler om å tilpasse arbeidssituasjonen, tilpasse arbeidsplassen, enten det er permisjon, utdanning, fleksibel eller redusert arbeidstid, arbeide hjemmefra for de som har muligheten til det, bedriftshelsetjeneste, trening i arbeidstiden. Nå skal jeg være litt forsiktig med å fremme det, men det er tiltak i hvert fall, selv om jeg burde kanskje tenke litt på det selv. Ergonomivurdering, tilrettelegging av arbeidsplassen, seniorkurs, ekstra ferie, seniorfritid, mulighet til å gå av med pensjon tidlig, mulighet til å jobbe lenger enn lovfestet eller avfestet pensjonsalder. Alle disse tingene er mulige tiltak i livsfasepolitikk, mener vi. Så begrepet livsfasepolitikk er, som dere skjønner, det er et samlebegrep. Det er et stort og uoversiktlig begrep, helt til vi prøver å bryte det ned til enkelttiltak. Og det er jo nettopp det dere må tenke på. For hvor begynner man? Hvis han er tillitsvalgt, og dere er tillitsvalgte ute på mange bedrifter, hvor skal du begynne når du skal ta opp med bedriften spørsmålet om livsfasepolitikk? Da vil jeg ikke anbefale å gå til bedriften og si at jeg ønsker å diskutere livsfasepolitikk. Kan du fortelle meg hva det er? Dere må ha en formening om hva dere ønsker å kreve. Det første mange tenker på når de hører livsfasepolitikk, det vet jeg, for jeg gikk i den feil selv når vi snakket om livsfasepolitikk. Første gang jeg hørte om det, så tenkte jeg på seniorer og pensjonsalder. Det er liksom det naturlige. Da tenkte jeg på fleksibel arbeidstid og gå av tidlig og så videre. Men det er noe mye mer enn det. Og derfor må jeg si at jeg er kjempeglad for at så mange har fant tid til å være med på denne konferansen. For her skal vi prøve å bryte ned begrepet livsfasepolitikk og sette litt ord på det. Sette det ned i enkelttiltak og gjøre det omsettelig ute på arbeidsplassen. Og ut fra det jeg har hørt tidligere og sett på programmet og det som skal være igjen, så tror jeg det blir rimelig grunnlag for å starte dette arbeidet. Og ikke bare for oss, for FLT, å være tidlig ute i dette arbeidet,
Men hvis vi fortsetter slik, og hvis dere bærer det frem sånn som vi håper, så kommer vi til å være i front i dette arbeidet. For det er nemlig dere som tillitsvalgte som må gjøre dette arbeidet. Etter tariffoppgjøret i 2012, så står det følgende i alle våre overenskomster. FLT og NHO er enige om at de lokale parter i den enkelte virksomhet bør drøfte livsfasepolitikk. Og lokale parter, det er dere som sitter her. Jeg synes det ble vist, eller sagt nesten litt med all tydelighet i sted, når NHO hadde sitt innlegg, så var det nok så tydelig for meg at hvis FLT skulle drøfte livsfasepolitikk og konkrete tiltak med NHO, så hadde det aldri blitt noe av. Ikke tale om. Derfor er det viktig å bringe denne diskusjonen ned på virksomhetsnivå, der dere sitter, der dere kan diskutere direkte med ledelsen i virksomheten om konkrete tiltak. Det er jo slik at når vi diskuterer med NHO, så rir vi kjepphester så det holder. Det vet dere kanskje noen av hver enn dere som har vært med på dette. Derfor mener vi at forbundet sentralt, eller NHO for den saks skyld, bør ikke styre hvilke konkrete tiltak som dere skal iverksette. Dette må dere finne ut av. Det er dere som vet hvor skoen trykker. Det er dere som vet hvilken utfordringer dere har i bedriftene. Hvilken utfordringer de ansatte har. Medlemmene deres har. Vi bistår. Forbundet bistår. Ikke misforstå meg. Vi skal ikke rygge tilbake og sagt, nå har vi fått inn i tariffavtalen, så nå får dere gjøre jobben. For all del. Vi skal være med, vi skal bistå med råd og hjelp og gi dere de verktøyene som vi mener er riktige. Denne konferansen er jo en del av det. Dette er jo på en måte litt sånn kick-off-konferanse for dette arbeidet. Jeg er blitt bedt om å snakke om en av de tingene som vi mener er viktige i dette arbeidet. En viktig bit i dette puslespillet. Og det er jo ikke, det er sikkert ikke noe overraskelse at det er etter- og videreutdanning jeg skal snakke om. Alle som har vært her oppe tidligere i dag har trekt frem etter- og videreutdanning, eller utdanning, som en viktig bit av livsfasepolitikk. For det er jo slik, og det tror jeg, der er jo litt enig med det NHO sa tidligere i dag, at norske bedrifter må holde seg i front både på teknologi og kunnskap. Og kompetanse. Hvis vi skal konkurrere, og det gjør jo mange av våre bedrifter, eller bedrifter der vi har medlemmer, hvis vi skal konkurrere i et internasjonalt marked, der vi ofte er lønnsledende, så må vi satse på kompetanse, kunnskap, utdanning. Undersøkelsene viser at vi er blant de mest effektive arbeidstakerne i verden, og det må vi være. Men hvis vi skal klare å være det, så må vi forbedre oss hele tiden. Og behovet for kompetanse er nesten umettelig i Norge. I dag er det registrert mer enn 260 000 studenter i høyere utdanning. Jeg måtte sjekke tallet tre ganger før jeg trodde at det tallet var riktig. Og likevel så er det ikke nok kompetanse i forhold til det behovet som bedriftene har. Og da tenker vi, FLT, da tenker vi at da må vi tilføre denne kompetansen på en annen måte. Og da er det dere som er ute i arbeidslivet i dag, som er tillitsvalgte eller ansatte, det er dere som må ta den jobben. Etter- og videreutdanning blir en av de viktigste brikkene i dette arbeidet fremover. Vi må utdanne de arbeidstakerne som er ute i arbeidslivet i dag. Livslang læring. Den ene powerpointen som NAV viste i sted, som viste arbeidslivet før med utdanning, arbeid, pensjon, jeg husker den godt, for jeg er såpass gammel at sånn var det når jeg begynte i arbeidslivet. Når du var ferdig med utdanningen, så begynte du i jobb, og da skulle du jobbe frem til du ble pensjonist. Og hvis du var heldig, så kunne du gå av når du var 62. Sånn er det ikke i dag. I dag tar du en utdanning, begynner å jobbe, og underveis mens du jobber, så kan du ta utdanning mens du er i arbeid. Mange av våre medlemmer gjør dette. Mange av våre medlemmer vet nøyaktig hva jeg snakker om. Jeg skal komme litt tilbake inn til det. Ordtaket skomaker blir ved din lest, det er litt farlig. Det er litt farlig ordtak.
Det er jo bare å telle hvor mange skomakere det er her i Norge i dag, da, så skjønner vi det. Det å bli ved sin lest, det er ikke mange som er det i dag. Hvor mange er det som arbeider med det som de begynte med når de begynte i arbeidslivet? Hvor mange arbeider med det de trodde de skulle gjøre når de gikk på ungdomsskole eller videregående skole? Ting endrer seg hele tiden. Og hvis ikke vi klarer å endre oss sammen med det, så har vi et problem. Da har Norge et problem, da har industrien, arbeidslivet et problem. Så vi må altså ha et system der etter- og videreutdanning går hånd i hånd med arbeidslivet. Der flere og flere arbeidstakere benytter den unike muligheten som vi har her i landet i dag til å ta etter- og videreutdanning. Vi tror at en vellykket karriere det er et resultat av aktiv planlegging, oppfølging, hele yrkeskarrieren. Omstilling, tilpasning og utvikling er begreper som er viktige da. Dette gjelder både for bedriften og arbeidstakerens skyld, og samfunnets skyld også, for den saks skyld. Arbeidet med realkompetansevurdering blir stadig viktigere. Den kompetansen som dere opparbeider når dere er ute i bedriften, må danne grunnlag for en videre utdanning og en formalisert utdanning. For det er slik i dag at den kompetansen som du har fått ute i arbeidslivet er viktig, men den er dessverre dårlig dokumentert. Og for den omsatte formalisert eller formal kompetanse tror jeg også blir et viktig grep. I et krevende omskiftelig arbeidsliv så er det viktig for den enkelte arbeidstaker å ha både nok og riktig kompetanse gjennom hele arbeidslivet, har lest jeg i sted. Samfunnet og arbeidsgiverne har behov for tilgang til høykompetent og utviklingspositive medarbeidere. Jeg tror det var Trond Giske som var ute i en eller annen avis i går eller i forgårs og sa noe i denne retningen her. Og jeg er helt enig med han, for en gang skyld. Dette er det arbeidslivet vi kommer til å, vi er midt oppi. Vi må huske på det, der er mye som alt er tilrettelagt i forhold til dette. Og nå tenker jeg på ting som gjelder alle arbeidstakere, som gjelder alle. Arbeidsmiljølovens kapittel 12, hva sier den? Du har rett til hel eller delvis permisjon i inntil 3 år for å delta i organisert utdanningstilbud. Der er noen betingelser knyttet til dette, men det vil jeg ikke gå inn på her. Arbeidsmiljøloven sier altså at du har rett til permisjon til å ta utdanning. Hovedavtalen som vi er en del av, hovedavtalen som gjelder for alle dere, kapittel 16, der står følgende: NHO og LO erkjenner den store betydning utdanning har for den enkelte, for bedriftens utvikling og samfunnet. Partene vil derfor understreke det verdifulle i at arbeidstakerne stimuleres til å øke sine kunnskaper og styrke sin kompetanse. Dette står i hovedavtalen, dere. Arbeidsmiljøloven og hovedavtalen. Og den visjonen som står i hovedavtalen er vi selvfølgelig helt enige i. Det støtter vi. Dette her er et klart signal om hvordan LO og NHO ønsker utviklingen. Der ligger også videre i kapittel 16 i hovedavtalen, så ligger det krav til at bedriften skal definere sitt kompetansebehov, sitt fremtidige kompetansebehov. De skal kartlegge den kompetansen de har i bedriften. En gapanalyse. Og da vet de hvilke kompetanse de må tilføre i bedriften. Og det understreker jeg her. Det arbeidet som ligger der, den kompetansen som må fylles, det skal bedriften også betale. Vi har tillitsvalgte fra mange ulike bedrifter her i rommet i dag. Jeg tror vi var 85 deltakere, var det det, Ulf? Vi har tillitsvalgte fra mange ulike bedrifter, og jeg skal ikke be om noen håndsopprekning, men jeg mistenker at den kompetansekartleggingen som jeg refererer til fra hovedavtals kapittel 16, ikke alltid blir fulgt alle steder. Stemmer det? Jeg har en mistanke om det. Da har vi en ting å ta tak i. For husk på det at her tar hovedavtalen utgangspunkt i bedriftens behov, og da bør det jo være i vår interesse også å gjøre dette. Så her har dere muligheten, det er ett tips, å gå foran som ambassadører i spørsmålet om livslang læring. Og jeg minner jo også om at overenskomstene våre,
Alle overenskomstene våre har bestemmelser om etter- og videreutdanning. Jeg sier det bare, men dette vet dere selvfølgelig, sant? Ja, det er bra. Hvert år så deler FLT ut en utdanningspris til min og Magnus Midtbø. Denne utdanningsprisen er, som dere vet, på 150 000. Og i løpet av disse to årene så er det fem oppgaver, grupper, som har mottatt denne prisen. Og en av disse som vant i fjor, det var et medlem, Monica Brised heter hun. Hun har tatt utdanning gjennom Adisco. Hun har tatt utdanningen total kvalitetsledelse og lean management. Og det er bra. Det som er enda bedre, det er at når Monica kom tilbake igjen på bedriften sin, så anvendte hun den nyervervede kompetansen, iverksatte flere hundre forbedringer i sin bedrift. Til nytte for bedriften, for Monica, for sine kolleger og for alle ansatte i denne bedriften. Det er bare ett praktisk eksempel på hva etter- og videreutdanning kan bidra til. Vi har flere gode eksempler blant våre medlemmer som har tatt etter- og videreutdanning. Vi syns jo selv at vi bidrar betydelig for å innfri målet om livslang læring. Dere vet, kjenner sikkert like godt til dette som jeg gjør, men vi har opp igjennom så har vi gitt betydelige summer i stipend til etter- og videreutdanning til våre medlemmer. Helt siden vi fremforhandlet de første 30 ørene per time per medlem underlagt overenskomst, de som i dag er 1 krone per time, så har vi brukt mye av våre ressurser, og både menneskelige ressurser og penger, på å skape et godt tilbud for våre medlemmer. Vi mener at dette arbeidet har en trippeleffekt, minst. Våre medlemmer, dere, får utvikle seg, blir aktuelle for nye stillinger, og vi har medlemmer som har avansert fra arbeidsleder og i dag er administrerende direktør. Vi skammer oss ikke over det, altså. Vi er stolt av sånt. Bedriftene vi har blir konkurransedyktige, og Norge som helhet løftes. Når vi først begynte med etter- og videreutdanning, så delte vi ut stipender. Da delte vi ut stipender til, nå er vi tilbake på 90-tallet altså. De første 30 årene fikk vi i 1992. Når vi begynte å dele ut stipender, så delte vi ut penger til medlemmer som ønsket å ta en eller annen utdanning på en skole som de hadde funnet i en eller annen katalog. Og det var veldig bra. Men etter en stund så skjønte vi at dette ikke er nok. Vi klarte ikke å bruke opp alle pengene vi hadde faktisk. Det er forferdelig triste greier at ikke vi klarer å bruke opp alle pengene våre, altså. For dette var penger som skulle anvendes på utdanning. Så vi skjønte at dette ikke er nok. Årsaken til at ikke det var nok medlemmer som brukte denne ordningen, var simpelthen at det var for mange hindringer i veien. Ikke bare skulle medlemmer ut og finne en utdanning, men de skulle... Kanskje den skolen lå et helt annet sted i landet. Kanskje de måtte reise, de måtte booke fly, de måtte booke hotell, de måtte kjøpe de rette bøkene. Alt dette var, og ikke sikkert de visste hvilken utdanning de skulle ta heller. Det virker kanskje som små hindringer dette her. Men summen av alle disse små hindringene gjorde at det var mange medlemmer som heller enn å sette i gang etter- og videreutdanning, de utsatte etter- og videreutdanning, og da gjerne på ubestemt tid. Det er jo vanlig å utsette på ubestemt tid, ikke sant? I hvert fall gjør jeg det av og til. Og det er jo slik, i en hektisk hverdag. Full jobb, familie, venner, fritid, fotball, hva dere nå driver med, det tar tid. Og da skal du putte utdanning oppå der, ja, da skjønner vi de fleste at her blir det vanskelig. Og da er vi inne på livsfaser igjen. Avhengig av hvilken livsfase dere er inne i, hvor mye tid kan dere bruke på etter- og videreutdanning? Hvor mye tid ønsker dere å bruke på etter- og videreutdanning? For det er kanskje når livet er på sitt mest hektiske, du har kanskje nettopp avansert på jobben, du har kanskje nettopp fått et barn, stiftet hjem, så tenker du, etter- og videreutdanning, det trenger jeg. Men har jeg tid? Neppe. Det var jo mange av de tingene som gjorde at vi stiftet vårt eget selskap Adisco i 1999. Og vi har siden den gang bygget opp et utdanningstilbud
Der hvert kurs gir 15 studiepoeng. Og vi har, Adisco har i dag, tror jeg, rundt 20 kurs i sin portefølje. Adisco tilbyr medlemmene muligheten til å ta en bachelor, muligheten til å ta en mastergrad, og som dere vet, uten at det koster ett øre for medlemmene våre. Men en ting må være klart, og der er det mange som har misforstått. Vi opprettet ikke dette utdanningstilbudet for å overta ansvaret fra arbeidsgiverne. Vi opprettet ikke dette utdanningstilbudet for å overta ansvaret fra det offentlige. Dette tilbudet skulle være tilbud til våre medlemmer, denne stipendordningen på inntil 50 000 i året, og utdanningen skulle være tilbud til våre medlemmer på våre medlemmers premisser. Så husk på det. Jeg sier det fordi at det er mange arbeidsgivere som tror at de kan sende regningen til oss for de kutter ut sitt eget utdanningsbudsjett og sender regningen til oss, tror de. Det går ikke. Et tilbud som skulle gi våre medlemmer reell mulighet til å ta etter- og videreutdanning. Og hva mener jeg med reell mulighet? Når våre medlemmer melder seg på et tilbud gjennom Adisco, så i tillegg til å sørge for at medlemmene, jeg snakker om dere, oss, i tillegg til å sørge for at medlemmer, studenten, blir skrevet inn på høyskole i Bergen, eller hvor det nå skal være, så ordner Adisco alt det praktiske. De bukker fly til helgesamlinger, de bukker hotell, de kjøper inn bøker og kalkulator, og alt ligger klart når den enkelte kommer på skolen i Bergen. Bare det å dra til Bergen må jo være fantastisk. Jeg har liksom trodd at nå, wow, er det i Bergen altså? Men tenk på det, dere. Tenk på det. Alle de små hindringene som jeg snakket om i sted, som gjerne gjør at noen utsetter etter- og videreutdanning på ubestemt tid, det har Adisco ryddet av veien. Det er et ganske bra tilbud. De siste 10 årene så har forbundet brukt mer enn 120 millioner kroner på etter- og videreutdanning for våre medlemmer. Det er en betydelig sum. Mer enn 120 millioner på etter- og videreutdanning. Etter vår mening så er det vel anvendte midler. Og vi kan vise til resultater. I fjor deltok mer enn 600 medlemmer på kurs eller utdanning og tok studiepoeng gjennom stipendordningen eller gjennom Adisco. Og det tallet her øker år for år. Bare i løpet av vårsemesteret nå i år, 2013, så er det 400 personer som har søkt om og tar kurs enten gjennom Adisco eller får stipend gjennom ordningen. Og nesten alle studentene, og nå kaller jeg det for studenter, ikke medlemmer, nå er de blitt studenter. Nesten alle studentene, de klarer eksamen og tar studiepoeng, og samler studiepoeng. Og kursdeltagerne, da skulle du gjerne tro at ja, dette er folk som kommer rett ut fra høyskolen, og de vil fortsette å gå på skolen. Nei, sånn er det ikke. Kursdeltagerne, det varierer i aldersspennet fra 20 til 60 år. En av kursdeltagerne snakket med på en samling i Bergen, han var 62 år. Han skulle egentlig snart pensjonere seg, men han syntes det var så gøy å gå på skolen. Det er jo fantastisk. Kvinneandel blant kursdeltagerne eller studentene er på enkelte kurser over 50%, og det er ikke verst når kvinneandel blant medlemmene våre er under 20%. Det er veldig bra. Her har vi litt å ta igjen, gutter. Vi har litt å ta igjen. Alle avtaleområder og alle landsdeler er representert i dette arbeidet. Og jeg skal sitere en av kursdeltagerne som sendte en mail til Adisco som jeg fikk kopi av her. Her skriver han: takk for at forbundet og Adisco driver praktisk distriktspolitikk. Dere har muliggjort for meg å ta universitetsutdannelse samtidig som jeg kan bo hjemme med familien og opprettholde jobben ved verftet. Fabelaktig, skriver han.
det forteller jo oss, her har vi skapt et tilbud, her har vi et tilbud som treffer. Helt åpenbart. Vi har et tilbud som ivaretar den enkeltes behov i forhold til å kombinere jobb, fritid, familie og utdanning. Og som jeg sier, når vi har samlinger i Bergen i januar hvert år, så sier jeg til studentene at det dere gjør er intet mindre enn imponerende. At dere tar på dere denne og bruker tid på etter- og videreutdanning på toppen av alt det andre dere har. Det er intet mindre enn imponerende. Vi er stolt av medlemmer som gjør dette. Kort fortalt, ja, det blir jo ikke kort nå lenger da, men vi synes jo at historien om FLTs fokus på livslang læring, det er en solskinshistorie. Det er bare intet mindre enn et mirakel, det som ble startet i 1992, og som er ført frem til det det er i dag. Og da mener vi, derfor er det med høyt hevet hode at våre medlemmer, dere tillitsvalgte, kan gå til bedriften og snakke om etter- og videreutdanning. Og det håper jeg at dere gjør. Fortelle bedriften om denne ordningen som vi har, som dere har, rettere sagt. Eller vi og dere. Ikke bedriften, det er vi som har den ordningen. Fortelle bedriften om hva som står i hovedavtalskapittel 16. Fortelle bedriften om hva som står i overenskomstene våre. Hva som står i arbeidsmiljøloven. Hvilke muligheter som finnes. Og si til bedriften at vi ønsker, og i diskusjon om livsfasepolitikk, så ønsker vi også å bringe inn etter- og videreutdanning. For det kommer til å bli viktigere og viktigere for de ansatte ute. Enten det er industrien, attføringsbedrifter, serviceindustrien, eller hvor som helst. Viktigere og viktigere. Det er den ene tingen, tror jeg, som kommer til å gjøre at folk velger å stå lengre i arbeid. Og det er vi jo faktisk enige med regjeringen om, at det er ønskelig at folk skal få muligheten til å stå lengre i arbeid. Sånn er det bare. Så sentralt hold så kommer vi til å fortsette med arbeidet. Vi kommer til å fortsette med arbeidet i forhold til livslang læring. Vi kommer til å presse på LO. Vi kommer til å presse på politiske partier. Vi kommer til å arbeide for et fortsatt tilbud for medlemmene våre i forhold til etter- og videreutdanning. Vi kommer til å bringe og få ADISCO fremover. Og vi kommer selvfølgelig til å ville bistå dere i arbeidet med livsfasepolitikk og etter- og videreutdanning på bedriftene. Så får vi se på neste konferanse. Jeg vet ikke når det blir. Kanskje det blir en ny livsfasekonferanse. Det får vi jo se på. Jeg skal være litt forsiktig med å love ting jeg ikke vet om jeg kan holde her. Men når vi møtes igjen i hvert fall, så får vi se. Kanskje vi har klart å bringe enda flere medlemmer inn i etter- og videreutdanningshjulet. Kanskje det er enda flere medlemmer som har gått ut av det og fått nye jobber, fått bedre betalt jobber, som gjør en karriere ut av dette. Jeg er helt sikker på at vi skal klare det. Vi skal i hvert fall gjøre vår jobb, og jeg regner med at dere kommer til å gjøre deres jobb. Takk for meg.